Red Rocks. Hallo, mitt navn Markus Hannes, og for ikke så veldig mange dager siden så fikk min YouTube-kanal Murder Rocks over 10.000 subscribers. Jeg skjønner ikke hvordan det er 10.000 mennesker som har finnet YouTube-kanalen min engang. Det er litt sykt for meg å forestille, jeg klarer ikke. Tusen takk alle sammen der ute som liker det jeg lager. Og jeg pleier egentlig ikke å lage noen spesialvideo, men liksom siden det var 10.000 liksom, så følte jeg liksom jeg må få vel gjøre et eller annet da. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre for 10.000 subscribers, så jeg spurte folk på Instagram hva jeg skulle gjøre. På Instagram så heter jeg catlady998. Det var veldig mange som ville at jeg skulle lage en veldig lang pisspreik, og det jeg tenkte å gjøre. Og så var det også veldig mange som ville at jeg skulle reagere til noen gamle videoer, og det skal jeg også gjøre. Men det er en video som kanskje de fleste av dere ikke har sett, fordi det er en gammel Minecraft Let's Play video som jeg hadde på min gamle gaming-kanal som heter Murder Rocks Gaming. Jeg trodde at jeg hadde slettet alle gaming-videoene mine og sånn, men det var tydeligvis en som ikke var slettet. Jeg vet ikke om den videoen noensinne ble lastet opp, men jeg har den på PC-en min, så den skal jeg se etter den lange Q&A-en. Så dere kan spole over til det tallet der. Hvis dere vil se den Minecraft-videoreaksjonen, hvis dere vil oppover Q&A. Først og fremst skal jeg svare på spørsmål. Hvor lang tid bruker du på å redigere? En pisspreik-episode tar sånn cirka 10 timer til sammen å lage med filming og redigering. Jeg filmer sånn cirka pisspreik i en halvannen time, og så redigerer jeg pisspreik i 8-9 timer. Når begynte du å spille gitar? Jeg har spilt gitar i 4 år, kanskje, tror jeg. Hvordan føles det å ha over 10.000 subscribers? Veldig, veldig rart. Hvem er den største inspirasjonen din? Største inspirasjonen min er kanskje Jax Films, PewDiePie. Jeg vet ikke, kanskje bare de. Hvor mange kjærester har du hatt i hele livet ditt? Du har egentlig bare hatt et seriøst forhold, resten er bare sånn barneskoleforhold. Som vil si, jeg vet ikke om de teller. Men hvis du tar med de, så er det 3. Men hvis du ikke tar med de, så er det 1. Hva slags kamera bruker du i videoene dine? Kameraet mitt er Canon Legria HF G25. Det er veldig mange YouTuber som sier liksom, du trenger ikke noen spesiell video, du trenger ikke noe du starter. Men så ser du ut, du trenger ikke det. Jeg startet å filme mine første videoer på iPaden min. Foreldrene dine sin reaksjon på at du ville starte en YouTube-kanal. Mamma og pappa. Jeg skal starte med YouTube. Hvor lenge har du hatt en YouTube-kanal? Elsker videoene dine. Tusen takk. Jeg har hatt en YouTube-kanal i snart 3,5 år. Hvor gammel er du? Jeg er 15 og blir 16 i desember. Tenker du på deg selv som en kjendis? Jeg ser ikke på meg selv som en kjendis i det hele tatt. Men hvis det er noen som kommer opp til meg og gjenkjenner meg, så blir jeg liksom utrolig overrasket. Jeg husker første gang noen gjenkjente meg, da var det sånn at jeg skjønte ikke hva de gjenkjente meg for. Jeg tror det var et eller annet galt med håret mitt, eller synes jeg så morsom ut. Fordi de bare sånn, hei, shit, kan jeg ta bilder med deg? Jeg bare, hæ, hvorfor det? Hva har jeg gjort? Men jeg kan ikke bare bilde deg. Ok. Hva skal du kalle subsa dine? Jeg kaller egentlig ikke subscriberne mine noen ting. Men det var i en pisspreik-episode, sånn episode 2 eller 3, tror jeg. 3, kanskje. Så var det sånn at jeg spurte liksom, har du lyst på, hva skal dere hete? Hva skal subscriberne mine hete? På vits, på kødd. Så jeg liksom, ja, dere skal hete giraffer. Haha. Men folk tok det seriøst. Så det er derfor du ser noen ganger i kommentaren liksom, jeg er en ekte giraff, eller jeg er din største giraff. Jeg synes det er litt morsomt. Men nei, subscriberne, men ikke noen navn. Men hvis du har lyst til å kalle deg for en giraff, så skal jeg ikke stoppe deg, bare kalle deg en giraff. Hvilket redigeringsprogram bruker du? Jeg bruker Sony Vegas Pro 13. Først så redigerte jeg videoene mine på iPaden min, og brukte en app som heter Splice. Og så brukte jeg iMovie litt, men så begynte jeg å bruke PC-en, og jeg fikk et ordentlig kamera, og begynte å lage litt mer seriøse videoer da, på en måte. Men ja, nå bruker jeg Sony Vegas Pro 13. Det er en god stund før du liksom blir vant til programmet og skjønner hvordan du skal bruke det. Men når du først har lært det, så er det veldig enkelt å bruke. Hva på kanalen din gjorde så du fikk så mange subscribers? Har ingen anelse. Jeg merket i hvert fall at kanalen min vokste mye mer enn jeg brukte mer tid på pisspreik-episodene mine. Og når jeg og Johannes lagde en pisspreik hvor vi snakket om Marcus Martinus sin elektriske sang, så var det veldig, veldig, veldig mange fans som liksom begynte å hate på meg og sånn da. Men da fikk jo kanalen min veldig, veldig mye oppmerksomhet og sånn da, så hvordan får mest oppmerksomhet på YouTube er å mobbe kjendiser. Kan du lage flere rants? Det har jeg planer om. Den forrige ranten min om Freddy Kalas, den fikk dritmye oppmerksomhet. Den har liksom 1500 likes. Jeg tror det er den videoen som har fått mest likes og views på kortest mulig tid også. Hva er det mest cringy bildet du har av deg selv? Se
på det her. Ja, det er meg. Det der er også meg, med de flotte beinstillingene der, det er meg. Hvem er din favoritt norsk YouTuber? Jeg ser nesten ikke på noen norsk YouTuber, men hvis jeg skulle velge, så må det kanskje være Kattekryp eller Nelly. Hva slags PC har du, og hva kostet den med skjerm og så videre? Jeg bruker en bærbar PC, det er liksom her jeg redigerer videoen, men jeg bruker ikke noe spesielt egentlig. Flyter eller synker bæsjen din? Min synker. Har du og Emma slått opp? Ja, det har vi. Etter at den videoen har lastet opp, så er det kanskje en uke siden. Ja, cirka en uke siden. Men jeg har ikke lyst til å gå i veldig detalj hva som skjedde og sånn, så hvis du kommer til å gjøre... Hvem var det som slo opp? Hvem var det sønt? Jeg kommer ikke til å svare på det. Men ikke gi noe hett dilemma eller noen sånne ting. Det går bra med meg, det går bra med henne. Det går fint, Rone. Hva slags musikk hører du på? Jeg hører mest på rock og sånn indie rock pop-ish, noe sånt. Sånn som for eksempel The Strokes, Broncho... Nirvana. Jeg liker også Mac DeMarco og Bon Iver. Kommer det noe annet enn pisspreik? Jeg har lyst til å se litt annet også. Helt enig med deg. Jeg synes jeg har lagd alt for mye pisspreik og ikke lagd noen sketsjer eller noen ting. Men det kommer neste uke, så skal det komme en sketsj. Den første sketsjen på evigheter. Og det skal komme mye flere sketsjer etter det, og litt mindre pisspreik. Det ble litt for mye pisspreik siste, og det blir litt repetitivt når det liksom er det samme vitsen hele tiden. Hva slags person er du? Du er alltid så sarkastisk og lager mange jokes i videoene dine. Men hva slags person er du utenfor YouTube? Når dere ser pisspreik-episoden mine, så må dere ikke tro at jeg er sånn i virkeligheten. Fordi når jeg lager pisspreik, så... Jeg skal ikke si overdriver jeg personligheten min, kanskje. Og jeg er egentlig ganske rolig til vanlig, kanskje. Jeg vet ikke. Hvilke videoer er du mest stolt av? Jeg er ikke noe liksom noen én video jeg liksom er skikkelig stolt av, men det er et par videoer jeg synes burde få litt mer oppmerksomhet enn det de har fått. Som for eksempel, hvordan få 3000 subscribers videoen min. Det synes jeg er veldig bra og ikke har fått full bra oppmerksomhet som noen av de andre videoene mine. Jeg er også veldig stolt av Magnus sin dating video. Hvilke program bruker du til å lage thumbnails med? Jeg bruker GIMP. Til å lage thumbnails. Hva er yndlingsfarven din? Min yndlingsfarve er rød. Hvor mange søsken har du? Jeg har en bror og en søster. Det var noen av de spørsmålene som ble mest spurt og sånn. Og nå skal jeg reagere til den Minecraft-videoen. Men ok, nå skal vi se på den. Hallo! Velkommen igjen. Kjell André klarte å... Hvis du lurer, ja, det der er stemmen min. Serveren ble slettet. Nå må vi starte på nett. Ikke det at vi hadde kommet så langt da, men... Det var ikke det at noen bryr seg, men... Men ja, så starter vi på et eller annet sånt snøsted. Ja. Hva skjer med det? Det lagger jo helt sjukt, hva skjer? Altså, det er noen som... På meg så står det at jeg holder et zombie i hodet. Og så er det rotten kjøtt. Ja, det er litt rart, ikke? Ja. Å, herregud, stakkars... Stakkars sånn vennen min. Ok. Hva var det du lagde? Hva kalte du? Hva kalte du dyre? Ja, dyre. Supersjei? Åja, supersjei, ja. Det er supersjei, ja. What the fuck? Drep meg! De brukte nok lang tid på, jeg brukte nok lang tid på å lage den pickaxen her. Bruker du Good Morning Craft? Ja, det er den jeg bruker også. Åh, kjempe! Var det sakret? Åsebob. Åsebob? Bare informere litt, jeg var sånn unge som syntes at random humor var helt... Det var så morsomt. Jeg pleide å gå rundt på skolen og si mosegrodd nasiagurk i stedet for å banne. Jeg kødder ikke, og grus med banansmak i stedet for banen, og jeg synes det var så gøy! Jeg ødelegger den blokken, og så kommer den opp igjen. Det er det mest uinteressante videoen noensinne sitt. Jeg liker hvordan du kan høre pusten din i bakgrunnen. Jeg skal gå og drepe en sau. Ja. Death to the sheep. Death to the sheep. Death to...
Chips. Death to the chips. Kan du holde kjeft? Hva faen? Furnish. Hvorfor ikke? Kvifor. Kvifor, Kjal. Kvifor. Jeg er så skikkelig synd på vennen min, for han er litt sånn... Hæ? Hva det du sier? Star Wars edition av Minecraft. Det var det. Det var så... Skal vi se? Nei, det er ikke se. Neste gang man kan si se, er når man skal si seven se. Seven se? Pickaxe min ble lagt. Jeg er ikke i 8. klasse! Kødder du? Åh, velkommen! Og det er slutt av videoen. Ok, det var veldig kort, den videoen. Jeg visste ikke at den skulle være kort. Jeg fant noen andre gamle game-videoer. For de som ikke vet det, så har jeg faktisk en gaming-kanal som heter Cudcumber. Jeg har ikke lastet opp der på lenge. Jeg har noen game-videoer der som jeg har gjort private. Fordi de er så fæle. Men for nå skal jeg se på en Happy Wheels video jeg lagde. Hey guys, I'm Cudcumber, and today I'm going to play Happy Wheels. Cause... YOLO. Og før vi ser resten av videoen, så vil jeg bare si at jeg var skikkelig stolt av den videoen. Jeg synes den var så morsom. Helicopter dude. Hvor gammel var jeg her? Dette her er i midten av 9. klasse. Hvorfor ble jeg ikke mobba mer? Herregud. Plowton 500 City by Mac. Quark 1. Hi, Pelle, hier habe ich ein kleines Lever für dich gemacht und ich hoffe, es gefällt dir. I'm pretty good at German. You know? Jeg prøvde så hardt å være PewDiePie i denne videoen her. Jeg tror du kanskje vil legge merke til det. Ok, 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 ok. Åh, oh, that's... that's good. Oh, shit! Mike, what are you doing? Mike, stop it! Mike, stop! Stop it, Mike! It's not fun! Mike! Det er jo direkte kopiering av PewDiePie. Jeg prøver ikke engang å skjule det engang. Ok. Fuck! Kan vi bare snakke om latteren min? Du vet sånne der pumper du bruker for å blåse sånne der oppblåsbare båter og sånn. Latteren min høres ut som det. Åh, jeg husker. Åh, jeg husker det. Åh. Ok, mikken min stoppet ikke å funke. Jeg bare trodde det ville være veldig gøy, liksom bare. Jeg kastet av meg mikken og liksom etter sånn. Og så klarte jeg ødelegge mikrofonen. Det hadde vært så gøy. Wow. Wow. Wow, totally real reaction! Wow, det der var utrolig dårlig. Jeg har en annen video jeg lagde som heter Eevee on drugs equals Illuminati part 1. Hey guys, I'm Cudcumber and today I thought I should be... Man, I would not have heard of it. It's called Eevee. Yeah! Den der mikrofonen jeg bruker der, den er ikke tilkoblet eller noen ting. Jeg har bare brukt den her fordi det er så kult ut, liksom. Stop smiling like a... What? Oh, this was so weird. Are you high? I'm pretty sure she's high. She's definitely high. Mount Everest. I don't know how you spell it, I'm drunk. Oh! Hi. Jesus Christ!
Yo, mom, I don't know. Nei. Slutt. Å, faen, din pels! Penis. I know that. Jeg får så vondt i magen av å se på det. See your face. Nei. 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 Jeg er så glad for at ikke Leaf eksisterte når jeg lagde den videoen der, for jeg hadde blitt roastet så hardt. Det var den videoen, tusen takk for at du så på, og igjen, tusen takk for 10.000 subscribers. Helt sjukt. Det betyr veldig mye for meg. Men ja, tusen takk for alt sammen. Håper du likte den videoen her, og hvis du gjorde det, trykk subscribe. Så ses vi i neste video, så kommer det en sketch. Så gleder jeg til det. Ha det bra.